Men i dag så skal professor Hans Fredrik Dahl, kjenner dere godt, mange år pressemann, redaktør, mange år historiker, utrolig produktiv, utrolig kontroversiell, utrolig aktuell, har ledet store prosjekter, disputerte på et arbeid om NRKs historie, har ledet et stort forskningsprosjekt, flere store forskningsprosjekter, blant annet om norsk pressehistorie, men ikke minst relevant her at du var med å lede store prosjekter om rettsoppgjøret. Det er slik nå at fra 2015 av, så er det ikke lenger klausul på det enorme materialet som omfatter landsrikssaken på Riksarkivet i Oslo. Vi har invitert deg, Hans Fredrik Dahl, fordi vi vil at du skal snakke om litt om rettsoppgjøret og om verdien av dette store, omfattende arkivet. Velkommen hit, ordet er ditt. Ja. Takk skal du ha. Jeg har fått beskjed om at jeg kan sitte her og se og bli sett. Snakke og bli tilsnakket, får jeg vel kanskje si. Jeg har tenkt å gjøre dette litt uformelt og litt muntlig. Og er altså bedt om å snakke om Riksarkivet som fra 1. januar 2015 åpner alminnelig adgang til Landsvikarkivet sitt. Dette er jo... Dere kan kanskje spørre hvorfor jeg sitter her, hvorfor jeg er invitert, hvorfor dette er en begivenhet. Jo, det er jo slik at arkiver over straffesaker som staten reiser, ikke sant? Arkiver som inneholder personopplysninger om dømte og så videre, behandles som naturligvis arkiv hvor det foreligger sensitive personopplysninger. Og det gjør det i dette tilfellet. Det er 55 000 personer, 93 000 saker, enorme mengder altså av arkivstoff, som hittil har vært klausulert i den forstand at det har vært underkastet da lovens bestemmelser om at staten skal ikke vise fram dette annet enn til forskere og til personer som selv ble dømt eller deres etterkommere. De skal ikke vise frem dette i 60 år. Så gikk det 60 år fra 1945 da rettsoppgjøret begynte. Så ble det 2005 og så var 60-årsgrensen nådd. Riksarkivaren besluttet å klausulere. Det er noen som har en mobiltelefon, ta den, ikke sant? Den første. Riksarkivaren besluttet å klausulere med ytterligere 20 år, slik at det ble 80 år til sammen. 80 år er enda ikke utløpt, for å si det sånn, men til neste år er det 75 år. Og Riksarkivaren nedsatte en arbeidsgruppe, hvor blant annet Guri Hjeltnes var med, til å vurdere om tiden var kommet til å åpne dette arkivet, som altså er lovmessig stengt i 60 år, og som Riksarkivaren hadde besluttet, klausulert ytterligere 20 år, om det var grunnlag for å åpne dette når det er 75 år siden da tyskerne okkuperte Norge. Og skal vi si, personopplysninger om de straffedømte i rettsoppgjøret begynner å bli temmelig gamle. De angjeldende er selv stort sett døde, og det er stor offentlig interesse for de straffedømte for rettsoppgjøret. Det er offentlig interesse naturligvis fordi rettsoppgjøret er jo en enestående hendelse i norsk rettshistorie. Dessuten en enestående hendelse i norsk politisk historie, og jeg vil ikke snakke om det at det selvfølgelig er en enestående hendelse for alle som er berørt av oppgjøret med nazismen og nazismen i det hele tatt, hvilket jeg går ut fra at dere alle på den ene eller annen måte var. Så
Da besluttet Riksarkivaren etter råd fra denne gruppen i å åpne arkivene i 2015, 1. januar, etter altså 75 år etter tyskernes okkupasjon av Norge. Dere kan spørre hvem dette arkivet omfatter. Det omfatter alle de som ble straffedømt og etterforsket etter krigen i forbindelse med det store rettsoppgjøret, som naturligvis førte til en egen organisasjon innenfor politi, påtalemyndighet og domstoler, og som omfattet så mange mennesker som 55.000. Og de har igjen gjort seg skyldig i 93.000 saker, som er altså etterforskede saker i dette veldige arkivet. Hvis jeg sier at det er 1,2 kilometer langt, så tenker dere mappe bortover hele, et mappe på hver da, av de straffedømte, og det er altså over 1 kilometer langt, en ordentlig stort arkiv. Det blir altså åpent, alminnelig tilgjengelig. Hva betyr det? Det betyr at de ikke lenger er barn, ja, straffedømte selv og deres barn, og heller ikke de som etter loven er definert som forskere, som er utelukkende gitt adgang til dette arkivet. Nei, nå er det journalister, forfattere, ja, hvem som helst. Kan komme og spørre Riksarkivaren om å få adgang til det eller det eller det. Og Riksarkivaren har ikke anledning til å si, som han har sagt hittil, at nei, det er stengt for innsyn, det er klausulert. Nei, nå blir det åpent, så alle har adgang, og jeg skal forsøke å si noe om dette arkivet, og hva det omfatter, og hvor stort det er. Og da vil dere forstå følgende at det er ikke noe som, skal vi si, befolkningen får juble om. Det er fortsatt en forskningsoppgave, en spesiell interesse som skal til for at man graver i mappene, naturligvis. Det er ikke slik at man kan gå inn fra gaten inn på Riksarkivet og be om å få se hva som helst. Nei, det må behandles i hvert tilfelle, og selvfølgelig. Adgangen vil være bestemt av at det arkivet er tilgjengelig for det spørsmål som vedkommende reiser. Hvis for eksempel noen av dere var interessert i, hvem var det som torturerte grandonkel Fredrik? Ja, i 1942. Så kan man i prinsippet ikke svare på det, fordi dette arkivet er et personarkiv og ordnet et straffedømt person. Så torturisten, for å si det sånn, er rimeligvis arrestert, etterforsket, dømt, får vi tro, og har en mappe, men hans offer, de han forgrep seg på, de er, skal vi si, ligger i sakens akter, men sakens akter er altså på person, på straffedømt person. Det vil si at de fleste av dere, hvis de var interessert i dette arkivet, ville være avhengig av at dere hadde en person å søke på. Onkel Fredrik selv ville ikke være der, men naturligvis torturisten, hvis dere kjente navnet, da ville dere kunne lese mappen og se hva vedkommende gjorde. Man kan vel tenke seg at en gang ute i fremtiden så vil det finnes et stort register som angår dette arkivet, men også alle de personene som ble behandlet i rettsoppgjøret. På den ene eller på den andre siden. Det er så langt har vi ikke kommet. Hittil har vi altså de straffedømte selv og deres saker. Mappa mi da, for å si det enkelt, det er jo senere blitt, skal vi si, berømt ut fra en annen kontekst, men det er altså en mappe per straffedømt person. Nå! Hva inneholder så arkivet? Ja.
jeg behøver vel ikke si, for det forstår dere uten videre, at naturligvis vil mappenes omfang, altså hvor tykke eller tynne de være avhengig av om vedkommende var høyt på strå og verd og etterforske og fikk en grundig behandling i rettsoppgjøret, med andre ord var høyt på strå i NS. De som ble, og tilsvarende de som var vanlige medlemmer for kortere eller lengre tid, gjorde ikke noe annet enn å betale kontingent, de fikk som regel sitt oppgjør i form av en påtaleunnlatelse eller en påtale som de var enige i, og enkelt ble det ordnet med en bot, og derfor en tynn mappe. Så noen mapper tynne, og andre er tykke. Hvem ligger i dem? Jo, som sagt, det 55.000 personer da som ble etterforsket, og 93.000 saker som ble, skal vi si, vurdert av politiet. Disse 55.000 er hjemfallen til straff etter landsvikanordningens bestemmelser. Og landsvikanordningen sier at den som var medlem av NS eller en organisasjon tilhørende NS etter 8. april 1945 er hjemfallen til straff etter denne anordningen. Så det var altså i det som landsvikoppgjøret i hovedsak dreide seg om, det var medlemmer av NS. Når det så i alt torturister, angivere, for å si det sånn, farlige folk, så er det selvfølgelig andre bestemmelser i strafferommen som gjorde at deres virksomhet var forbudt og straffverdig, og derfor ga anledning til rettslig forfølgelse. Men det spesielle ved dette arkivet er at det er altså politisk i den forstand at det var partimedlemmer. De som støttet NS var medlem, eller støttet en parti, eller var medlem av en tilsluttet organisasjon, NSK eller NSOH, eller hva det nå het, alle sammen, og så videre. De er i arkivet, så det er bare altså et oppgjør med de som var han nær sagt på den gale siden. Og oppgjøret i Norge gikk jo, som mange vil vite, veldig dypt i den forstand at det omfattet hvert eneste medlem av Nasjonalsamling. Og noe tilsvarende har vi knapt i noe annet land hvor alle medlemmer av et politisk parti som var fullt lovlig inntil 8. april eller 9. april 1940, selvfølgelig det stilte stortingsvalget 1930-årene, alle medlemmer ble straffedømt etter krigen. Med mindre de selvfølgelig, det forelå formildende omstendigheter som gjorde at man skal politiet henla saken. Det forekommer naturligvis. Hvis dere spør om en gammel dame i en isolert dalføre som ble medlem av NS kort tid for å få radio, for eksempel. Hennes sak ville sannsynligvis bli lagt til side av politiet. Kjære, de ville si at hennes motiv for denne innmeldelse er bare det og det, og ikke politisk. Det var kortvarig, og det da gir loven og lovens bestemmelser gir anledning til å legge saken til side. Men var man normalt medlem på normal måte, i en, han har sagt, normal tidsrom, altså en eller annen gang innenfor da grensen til 45, så ble man altså dømt. I Nederland ble NS-medlemmer, NSB som det heter, medlemmer straffedømt, men ikke slik at hvert eneste medlem, det vi kaller passive medlemmer, altså slike som bare løser kontingent, ble straffedømt. Tilsvarende ble medlemmer av det nazistiske partiet i Danmark rettsforfulgt, mens ikke hver eneste en. Nei, jeg har til tross for grundige studier nettopp i dette for å finne ut om det norske rettsoppgjøret var så bredt da, som man sier, så enestående i bredden, så er jeg kommet til at det faktisk var tilfelle. Det var et politisk parti hvor rent og skjært medlemskap
ble ansett straffverdig. Nå kan man spørre om det. Var vi særskilt hevngjerrige? Var jurister og politioffiserer spesielt ute etter NS-folk? Nei, det har ikke noe med det å gjøre. Det har til og med ikke noe å gjøre med juridisk teori for medvirkning og sånne vanskelige ting. Det har i utgangspunktet med det å gjøre at okkupasjonsordningen i Norge var enestående ved det at NS ble definert som det statsbærende parti. Det sto i offentlige dokumenter at NS er det statsbærende parti, og det fikk altså regjeringsmakt gjennom den Quisling såkalte nasjonale regjering i egenskap av at det var et stort parti. Den 10.000, 20.000, 30.000, 40.000 medlemmer. Ok, da var det mange nok, sa tyskerne, til at NS kunne få regjeringsmakt. Med andre ord, under det norske okkupasjonsregimen, som var ordnet slik at det var statsbærende for NS, så lå hvert eneste medlem var et fundament for dette styret. Og slik var det ikke i andre land. For de land vi kan sammenligne oss med, der var okkupasjonsstyret ordnet på en annen måte. Her var det ordnet gjennom partiet som ble altså statsbærende, stod i statsklærne. Ved siden av grunnloven av 1814, den gjaldt, og så gjaldt lov om parti og stat, som gjorde NS, altså statsbærende. Så ut fra denne, kan vi si, denne konstruksjonen, denne logikken, denne realiteten, så ble hvert eneste medlem rett og fullt. Dere vil forstå at, nå tar jeg opp dette poenget, at noen mapper er tynne, og noen er tykke. Ja, sånn må det være, fordi det er selvfølgelig regjeringsmedlemmer, ledere i nasjonalsamling, de fikk sin sak nøye regnet. De var jo som regel, var det jo snakk om mye mer enn medlemskap, men medlemskap var også der, slik at de ble tiltalt etter landsikanordningen. Og for noen var det store og kompliserte saker, og for andre var det veldig fort gjort og egentlig bare ved straff ved forelegg, det vil si at vedkommende var enige selv. Ja, jeg var medlem av NS, det er ikke noe mer å si om det. Det var vi enige om, det står i NS-arkiver. Det ble veldig ofte, veldig sjelden ble det, skal vi si, anfektet, ja, i den forstand at det kom saker opp med spørsmål, var vedkommende egentlig medlem, eller var han ikke? En berømt sak er jo Knut Hamsun, selvfølgelig. Knut Hamsun selv sa at han var ikke medlem av NS, han var sympatisert med Hitler, men han var ikke medlem av partiet. Og så gikk man i arkivet og fant ut, ja, jo, her står det at Knut Hamsun meldte seg en dag og da, og så videre. Det var altså tvist om vedkommendes medlemskap, men det var i alminnelig tilfelle, fordi rettsoppgjøret hadde et godt materiale for å finne ut hvem som hadde vært medlem, nemlig Nasjonal Samlings eget medlemsarkiv. Og det var nøyeført. Det var tysk styrt, selvfølgelig. Og det var nøyeført og velordnet og dokumentert i detalj, så det var ikke lett å slippe unna det at man hadde meldt seg inn i NS. Det hadde man gjort med en omfattende søknad på, som skulle skrives i 7 eksemplar, og et skulle der, og et skulle der, og et skulle inn i arkivet. Vær så god. Jaha, så det var det altså ikke tvist om. Derimot var det tvist, naturligvis, om mange ting. Og la meg si en ting som det var tvist om. Det var om den norske stat hadde rett til å dømme hver eneste en etter forræderiparagrafens avledede landssvikanordning. Ja, det høres litt komplisert, men det var altså slik. Regjeringen i London, kongen, embetsverket, ja, dere skjønner, det riktige, mente at Norge var i krig. Norge var i krig med Tyskland, hele veien, fra 9. april og frem til 8. mai 1905. Fordi det var i krig, så kommer straffelovens bestemmelser om krigstilstand til anvendelse. Og i straffeloven sto det, i kapittel 8, at den som under en krig hjelper fienden, er hjemmevalgt til straff, slik. Minstestraff var 3 år, faktisk.
Derfor ble landssvikanordningen laget, fordi den skulle kunne, skal vi si, fange opp de medlemmerne som hadde forbrutt seg i liten grad, og som det var helt urimelig å straffe med minimum 3 års fengsel. Det kunne være mye kortere. Altså ble det en mildere landssvikanordning vedtatt i London, og senere ble landssviklov vedtatt av Stortinget med hjemmel i straffelovens paragraf om forlyttelse, hjelp til fienden under en krig hvor i Norge deltar. Så sa jo NS-medlemmen, men kjære, var det krig i Norge? Ja. Og så ble det diskutert til domstolen naturligvis. Var det krig eller ikke krig? Grunnlaget for at det ikke skulle være krig, det var jo den norske militærmakts kapitulasjon 10. juni 1940. Og da sa NS-medlemmer, til og med Quislings statsråder, de skulle jo være informert om dette, de hadde jo en justisminister som sa, han har sagt, kjente folkeretten, visste hva Norges lover var, men til og med statsråder mente at det var ikke krig. Krigen var opphørt 10. juni 1940, så det var en slags okkupasjonstid, det kunne vi være enige i, men de var ikke hjemfallen til straff etter straffelovens bestemmelse om støtte til hjelp til fienden i en krig hvor i Norge deltar. Merkelig, sa aktoratet. Merkelig at de ikke forsto at det ikke var krig. Ja, men da var det jo eksplosjon og branner og det skudd og bomber og fly og dere må da forstå at det var krig. Nei, de mente at det var ikke krig når den norske militære styrker i Norge hadde kapitulert. Og det hadde de virkelig da i en eller annen forstand den 10. juni 1905. Men til og med regjeringsmedlemmer i Norge, som folk skulle vite bedre, sa i sin, skal vi si, ansikt til ansikt med sine anklagere under rettsoppgjøret. Og det står da i arkivet at nei, krig var det ikke. Og da hadde det norske stat og aktoratet bare en formulering for dette. Tiltalte må ha forstått at det var krig. Ja, man må ha forstått. Naturligvis fordi det er et krav til de som skal dømmes, og som er i riksarkivets samling, at de hadde handlet med forsett. Ja, vel, det står da i så å si hver eneste av disse permene vi snakker om. Tiltalte må ha forstått at det var krig i Norge også etter 10. juni 1905. Så det var, kan vi si, de anklagedes, kan vi si, møte med rettsoppgjøret var over et spørsmål som angikk de fleste. Og dette forundret selvfølgelig rettsoppgjørets iverksettere, påtalemyndigheten, de juridiske professorer, har senere sagt at det var rart at de ikke forsto at det var krig. Det var merkelig at det var slik. Kan det være sant? Ja, vel. Det er vanskelig å si hva som er sant og ikke sant. For noen var det helt opplagt at det ikke var krig. For andre, de må jo ha sett at det var krig. Tyskerne selv sa jo når det passet dem at det var krig. Og så sa de når det passet det andre, så sa de at det ikke var krig. Med andre ord, de talte med to tunger. Og hvordan skulle NS-medlemmene stille seg til tyskerne som talte med to tunger på den måten? Ja vel, tiltalte må ha forstått at det var krig i Norge. Så tiltalte må ha forstått at vedkommende er trukket for retten. Veldig få i de 1,2 kilometer saker har etter min erfaring etterpå sagt at det var helt rimelig at vi ble trukket for retten. Kjære venner, det som står i mappen er sånn som vi ville gjort det hvis vi hadde vunnet krigen. Nei, de fleste betraktet det, ja, som ja, et slags overgrep at de ble hjemfallen til straff for sin politiske oppvandring. Og det er vel det som er rettsoppgjørets
skal vi si, sår, det er at de tiltalte og de dømte i så liten grad har forstått, kan vi si, hva de var med på i den forstand, i så liten grad har forstått da konstruksjonen av det norske regimet, Quisling-regimet under krigen, at det var et okkupasjonsstyre i en krigssituasjon. Opprinnelig så ble de 55 000 saksmappene lagret etter politidistrikter. De ble jo arrestert etter politidistrikter, og de fikk sin sak opp i herresretten, da, eller byretten, eller om de anket i lagmannsretten, på geografisk grunnlag. Det vil man forstå. Etter hvert er dette slått sammen slik at alle politidistriktenes mapper fra rettsoppgjøret er samlet, så vidt jeg vet, i Riksarkivet. Og der er det vel fortsatt, skal vi si, stilt opp i hyllene etter geografi, altså etter politidistrikt. Men selvfølgelig, det er hvordan det rent praktisk har vært ordnet, vet ikke jeg så mye om. Det er representant fra Riksarkivet her som kan fortelle dette i detalj. Hva jeg vet er selvfølgelig at fremfor alt så er det altså store forskjeller. De som var vanlige NS-meldere fikk altså sin sak ordnet veldig fort ved forelegg, og derfor er, skal vi si, mappen veldig tynn. Den omfatter da en kort saksbeskrivelse, aktoratets påstand, ofte da forsvarerens bemerkning, men det er ikke mye. Det var ikke så mye å si heller. Og så er det vitneavhør, i de tilfellene var vitnen, hvis det var en rettssak altså, og så er det dommen. Når det gjelder foreleggen, som halvparten av NS-medlemmene fikk jo dom ved et forelegg, så var de enige i politiets beskrivelse av gjerningen, nemlig at de hadde vært medlem innenfor det og det tidsrom, og ved sin egen enighet og sin underskrift under at de var enige, så ble de hjemfallen til bot, og så fikk de bot, og så ble mappen veldig tynn. Men halvparten av mappene er, kan vi si, rettslige dokumenter, og behandler da saken ut fra forskjellige sider. I disse tider hvor det stadig utgis lister, og det kommer spørsmål om listene er pålitelige, og om liste nummer 1 som er utgitt av et forlag nå, Abega forlag nå, er den egentlig sannferdig? Er den riktig? Kan vi stole på opplysningene i bøkene som kommer av disse listene? I disse tider så vil jeg si at et hovedpunkt ved de mange mappene i Riksarkivet er at dommen er, skal vi si, riktig rent faktisk. Hvorfor er den det? Jo, vi har et kontradiktorisk prinsipp, selvfølgelig for rettslige etterforskning og rettslige avgjørelser i det hele tatt. Det vil si at hva som egentlig er faktum her, at vedkommende var medlem, var for eksempel nestfører, eller la oss si propagandafører i det og det lag, i det om den tid, møtte der og der, betalte kontingent i parti og støtte til frontkjemperen, altså alle slike faktiske forhold, det er helt riktig. Og det er kanskje dere ikke uten videre synes at det er noe veldig fint, men jeg som historiker er jo slått av at vi har et arkiv over NS-medlemmer som i hovedsak er veldig riktig. Vel kunne man være uenig om det var krig eller ikke krig, og om man var, kan vi si, hjemfallen til straff eller ikke straff, men de faktiske forhold, det som står i rettsdokumentet og særlig i dommen, Det er i alminnelighet helt riktig. Selv Quisling, altså, som fikk en stor rettssak
mot seg, naturligvis, med lang etterforskning og utførlig behandling og blablabla. Dere aner ikke hvor mange dokumenter som ble fremlagt. Til og med han hadde ikke, skal vi si, innsigelser, eller han forsvarer, hadde heller ikke innsigelser mot de faktiske forhold I det som ble skapet I grunnlag for prosessen mot Quisling, og heller ikke mot hans statsråd, heller ikke mot NS-ledelsen, heller ikke mot de som I særlig grad forgrep seg som okkupasjonsstyrets representanter. Stort sett det helt riktig, og når det står at de fra da til da gjorde velkommen det, så det fra da til da. Det fra da til da. Slik at det at vi har dette, skal vi si, bevart som rettslige dokumenter gjør at vi har grunn til å se på dette som faktisk opplysning. Og dette et felt hvor det ikke eller for å si det på den måten, dette et felt hvor det mye antagelser ute og går. Dere kan jo tenke dere hvordan vi alle ved våre middagsbord og I nabolags, på arbeidsplasser, slarver om at vedkommende var stripet, nei, han var medlem og så videre. Det riktig? Det riktig? Ja, da kan vi gå I mappen og se. Hvordan var det egentlig, og det vil stå der. Så det riktig. Et veldig interessant spørsmål jo om arkivet over de NS-medlemmene kan vi si, om det fyllere for noen gruppers vedkommende enn for andre. For å si det enkelt, det mange bønder der? Det mange fiskere der? Det mange funksjonære regnskapsførere der? Nei, stort sett har forskningen som har brydd seg om disse enorme tallkolonner og kjørt ut, kan vi si, NS-medlemsarkiv etter yrke og alder og alle mulige slike ting. Stort sett man kommet til at medlemskap I NS I stort sett den norske befolkning I gjennomsnitt. Slik at det veldig få geografiske, yrkesmessige eller andre grupper som kan vi si, overrepresentert I dette materialet. Det måtte da være politiet. Det veldig mange politifolk selvfølgelig som ble tiltalt og etterforsket etter 1945, og det kommer av at politiet som særskilt gren av opprettholdelsen av offentlig orden, politiet var I stor grad hjemfallen for den misforståelse kanskje, eller I hvert fall den forståelse at de skulle være NS-medlem for å kunne være, kan vi si, ha et karriere I politiet under krigen. Slik at det skrevet mye om det, naturligvis I politihistorier og generelle historier, at politifolk var, for å si det sånn, mer tilbøyelig til å være medlem av NS enn andre grupper. Så kan man spørre, var det yrkesgrupper som overrepresentert I dette arkivet? Og det det I alminnelighet ikke. Det visse strøk som overrepresentert I forhold til andre? Ja, det det I den forstand at I noen bygder og byer var det nok så, eller ikke så uvanlig å være NS-medlem, mens I andre bygder og byer så var det nesten ingen I det hele tatt. Det var store forskjeller. Og det visse deler, visse kommuner som var kjent for å være, kan vi si, reir for NS, det helt riktig, og andre som tvert imot, der var man uplettet, så å si, og mange motstandsfolk. Det riktig, så det noen strøk som overrepresentert, og andre som underrepresentert. Man har lurt på hvorfor det I all verden var så mange frontkjemper I Beistad kommune I Trøndelag. Ja, det kan man lure på. Og hvorfor var de I Os og ikke Tolga? Nei, var det omvendt? Var det Tolga og ikke Os? Jeg husker ikke helt vilt. Men altså, hvilke kommuner som skilte seg ut som særlig I NS-preget, og hvorfor var da nabokommunen for eksempel ikke det? Nei, det man har kommet til at 1, 2, 3 dyktige opinionsledere,
som ble NS, førte andre med seg, enten på hjemmestedet eller i hjembygda. Og noen, i noen kommuner var det, og noen byer var det, forholdsvis mange. I Stavanger hadde NS godt feste, og de hadde det alt fra 30-årene. Hvorfor hadde de det? Jo, de hadde ja, bra folk, da, for å si det sånn, eller folk som trakk andre med seg. Mens i andre kommuner så var det ikke noe slik, og da falt de ned på et gjennomsnitt eller lavere. Slik at det er visse geografiske forskjeller, men de er ikke store. Vi kan ikke si at dette var et bare sier det som eksempel, tenkt eksempel, dette var en nordnorsk greie. Nei, det var ikke det. Tvert imot. Han har sagt det. De vanlige regler om avstand og sånt gjorde at Nord-Norge er mindre representert enn Sør-Norge. Eller dette var et flatbygd fenomen på Østlandet, for eksempel. Ja, jo, det stemmer ikke helt. Det er en bemerkelsesverdig gjennomsnittlighet gjennom de som ble NS-medlemmer under krigen. Gjennomsnittlighet når det gjelder yrke, alder, bosted og slike ting. Så det er liten forskjell. Noen saker er fyldige ved det at det ble påkostet stenografisk referat fra vedkommende sak. Det skjedde blant annet med noen leder i NS, Hans S. Jacobsen. Saken ville være svulmende mapper, fordi det har, han var også fylkesfører i Østfold, fordi det inneholder flere hundre sider stenografisk materiale. I Kvislings regjering, vel Aksel Stang-saken, inneholder 600-700 sider med stenografisk referat. Og dette får oss til å spørre naturligvis, hvorfor er det stenografisk referat i noen, og hvorfor ikke i alle? Og nei, det er ikke alle. Det er i et fåtall saker, fordi vi har muntlig prosess i Norge. Det er slik som saken ble presentert for retten. Altså, deg og meg og deg satt og skulle dømme, og det er vårt inntrykk av vedkommende og vedkommendes brøde som skal være muntlig formidlet i rettslokalet. Det er det som spiller en rolle. Når det finnes stenografiske referater, så er de altså private. Det er vedkommende selv, eller vedkommendes familie, eller vedkommendes venner som har skillingen sammen til en stenograf som sitter og tar referater. Det er ikke forbudt å skrive utførlige referater, heller ikke stenografiske referater fra en norsk rettssak, men retten selv tar ikke hensyn til det. Vi har altså stenografiske referat fra noen saker, og jeg må si, det er meget interessant, for ut fra det kan vi se naturligvis ikke bare hvordan straffedømte eller tiltalte tenkte, men vi kan se hvordan midten oppførte seg, og vi kan se hva dommeren eksaminerte om, og hva de to partene av aktoratet og forsvareren da brakte fram av momenter, og det er ofte veldig interessant. Og den mest interessante sak av alle i så måte som er stenografisk referert, er jo rettssaken mot Vidkun Quisling. Og den ble utgitt som bok, trykket på Eidsivars lagstols bekostning. I 1946 er den utgitt, for den var så vesentlig at, skal vi si, nøyaktig referat, ord for ord av hvilke ytringer som falt til retten, spiller en stor rolle for dens gjennomfølelse. Og da har vi etter, ja, jeg tør ikke påstå at jeg har oversikt over alle stenografiske referater, men vi har en god håndfull, kanskje to håndfuller av stenogrammer, og de er svært vesentlige. Men normalt er det ikke. Normalt har vi bare saksforholdet, slik det er referert, og dommen, altså domspremissen, og dommen som faktisk grunnlag. Hvem er dette interessant for?
Det er interessant for oss, ikke sant? Vi er jo svært interessert. Jo da, naturligvis er det. Det at dette arkivet blir åpent tilgjengelig, vil formodentlig føre til at forskjellige yrkesgrupper og forskjellige interesser vil melde sin ankomst til Riksarkivet og se i saksmappene. Hvem kan man tenke seg? Ja, det blir nå adgang for alle journalister av alle slag. De som skriver lokalavisen, de som har interesse av å så å si bringe stoff videre. Forfattere naturligvis, de som skriver bøker. Folk som er opptatt av bedriftshistorie, de begynner vel, hvordan var det på Aschim, umiddelbart, for ikke unnskyld at jeg sier det, men at jeg sier frem, det bare faller meg inn, hvordan hvis man skrev nå Aschim, gummivarefabrikshistorie, ville være interessant hvor mange som var partimedlem og straffedømt etter krigen av arbeidsstokken der, eller i Hydro, eller NSB, eller hvor som helst, altså bedriftshistorikere og folk som er interessert i bedriftshistorie. Lokalhistorikere vil få en vil ut fra dette arkivet få veldig mye å hente, etter min mening. De kan gå i mappene til, og de vil jo som regel ha navnene også. Det er derfor de er lokalhistorikere, gårds- og slektshistorikere. De har navnene, og de kan gå og etterse da saksmapper, og selvfølgelig bruke dem med vett og forstand. Jeg mener ikke nå at dette skal brettet ut på en måte som ikke skal si gjør selv uskyldige bygdehistorier til blodtørstige oppgjør. Nei, det blir ikke sånn. Men det blir et grunnlag for å vurdere, la oss si, de frontkjemperne i den kommunen hvis historie eller bygdehistorie er skrivet. Det vil være interessant. Det vil være interessant. Flere grupper av mennesker. Hver som er slektshistorisk interessert vil jo se hvordan var det egentlig med onkel Lauritz der ute, jo på Pløyen. Det ble sagt i familien at han jo så videre og så videre. Jaha, gå og se etter få nøyaktig, slik at slektshistorikere vil kunne bruke dette materialet. Og selvfølgelig alle vi som er interessert i historie på ulike måter. Vi behøver ikke ha motiver, altså aktverdige motiver. Vi er berettiget til å se i dette arkivet nå når vi har under forutsetning da at vi har navner og går etter og ønsker, konkrete ønsker å rette over Riksarkivet. Så hva er konklusjonen av dette spørsmålet om vil det være nyttig? Ja, det vil være nyttig for mange, men det vil selvfølgelig ikke føre til en masse opplysninger av hemmelig avsløring og den type ting. Nei, det tror jeg ikke. Men over lang tid vil altså spørsmålet om den andre verdenskrig fortone seg som, skal vi si, et spørsmål hvor man har faktisk grunnlag for noe så enestående som de enkelte utøvere, enkelte medlemmer av nasjonalt samfunn. Selvfølgelig av de som drev økonomisk langsiktig, tjente på krigen. Det var jo egne bestemmelser for dem, naturligvis. Og som drev med tortur og var medlem av hirden og trut andre med våpen og farlige ting. Det var bestemmelser fra dem i straffeloven. Men det som gjør dette arkivet så enormt stort, det er altså vanlige medlemmer. Andre lands historikere er litt misunnelige på oss i Norge. Andre lands historikere har av og til, i hvert fall, sier de til oss at dere er heldige som har et slikt arkiv, hvor man altså får riktige, korrekte opplysninger om hver eneste en som var i noen rimelig forstand NS-tilhenger, nazist, tilgjengelig av tysk operasjon, eller hva man var, under annen verdenskrig. Har de lagt merke til, kanskje, at boka Who Were the Fascists? Hvem var de egentlig?
Den er utkommet i Norge, redaktøren sitter der, Bernt Hagtvedt. Den er mange år siden, men vi kan stille disse spørsmålene. Who were the fascists? Og vi kan svare på det ved at vi har tilgang nå, til og med allmenn tilgang, til personopplysninger om hvert eneste medlem. Derfor skal vi si om den norske tilslutning til den merkelige, brutale ting som var nazismen. Det var den del av befolkningen. Jeg sier, har nettopp sagt at det ikke atskiller seg med yrke og bosted og alder og sånne ting. Men selvfølgelig, de atskiller seg enormt fra alle andre ved at de ble medlemmer av dette regimet, og det betalte de for under, de trodde kanskje at det var en stor fordel under krigen. Etter krigen så ble de altså rett forfulgt, og jeg behøver vel ikke si at det for mange har vært tungt å bære i etterkrigstiden. Som dere vet så var det jo en av straffene her, var jo at sivile rettigheter ble unntatt i mange år, 10 år minst, da ble det et enormt mann. Det vil si at de straffedømte, selv om de bare fikk 500 kroner i bot for de aller minste forseelse, så ble de dømt til å ikke kunne utøve stemmerett i tiden fremover. Og noen valgforskere sier at mange av de som ble straffedømt under rettsoppgjøret, de trodde at de for alltid mistet retten til å stemme. De har ikke stemt. Nei. Så når dere spør hvorfor er da, kan vi si, stemmerettsfrekvensen i Norge aldri blitt høyere enn den er? Det er jo rundt omkring 80%, og det synes ikke å bli høyere. Ja, det kan jo kanskje være i folkeavstemningen. Ja, folkeavstemningen, ja. Det var man ikke dømt, men var dømt altså for å ikke kunne delta ved valg i 10 år fremover. Men for mange fortonte dette seg som en straff for alltid. Så mange av de straffedømte har altså ikke stemt, betraktet seg som utenfor samfunnet av den grunn. Og naturligvis, de adskiller seg, han har sagt fra oss andre, de adskiller seg vesentlig ved det at de var medlemmer. Og hvem var de egentlig? Det kan vi altså svare på med en utførlig tilbakeførsel til de enkelte saker. Vi vet mer om de norske nazistene enn, og kan få vite mer om deres egenskaper og personlige data enn i andre land, hvor dette alltid er et utvalg og alltid et spørsmål om en liten gruppe, eller en mindre gruppe da, av medlemmer og tilhengere. Noen, til slutt, noen er ikke med i arkivet. Hvorfor er de ikke med? De ble frasortert av partiet. Av politiet etter krigen, de fikk altså ikke straffesak reist mot seg. Det var i alminnelighet mennesker som politikammerne rundt omkring, lensmenn og så videre, fant, ristet på hodet og sa nei, det kan ikke ha vært noe politisk motiv, det var ikke noe farlighetsgrad, det var bare for en kort tid, så det legger vi bort. Og der i denne boka om et rettferdig oppgjør, som Øystein Sørensen og jeg utgav for et par år siden, så står det en liten artikkel, skrevet ikke av oss, men av andre, om, skal vi si, henlagte saker under rettsoppgjøret i Kristiansand politidistrikt. Det er veldig interessant, fordi det viser at det var slett ikke så, kan vi si, rettsoppgjøret greps ikke så dypt som man kanskje skulle tro. Det er mange som ikke er med i det svære arkivet, fordi deres saker ble henlagt. Så var det jo noen nazister som døde da. Døde før deres sak kom opp, ja. Heldig på dem, unnskyld. Neida, det var selvfølgelig av de store, og han har sagt
berømte sakene som ellers ville bli fyldige mapper i dette arkivet, men som nå ikke ligger her, så kan vi nevne finansminister Fredrik Prytz, han døde jo ved årsskiftet 44-45. Den første professor i mediekunnskap, bevar min munn, Mele het han, Eivind Mele, han ble utnemt under krigen til å være presseforsker. Han viste altså studiet av norske medier. Han druknet i Sverige i fredssommeren, så det ble ikke noen straffesak. Andre berømte, ja, selvfølgelig Gudbrand Lunde, den nummer to i NS, for alle praktiske formål. Han ville blitt den føreren hvis Quisling selv hadde falt fra. Han druknet høsten 1942, og det ble selvfølgelig utførlige etterforskninger, både fra tysk og fra norsk politi, om hvorfor bilen med Gudbrand Lunde og hans hustru, skal vi si, forsvant ut fra bryggekanten, og hvorfor han druknet høsten 1942. Men det ble altså ingen intet rettsoppgjør med ham, og derfor ingen etterforskning på samme måte som for andre. Så enkelte hull har vi altså i dette arkivet. Og selvfølgelig blir det et spørsmål om antallet hull får vi telle opp etter hvert. Og ja, det er interessant i seg selv, men foreløpig får vi greie oss med de sakene vi har. Og jeg kan bare helt til slutt kort nevne at ved siden av dette rettsoppgjøret og rettsoppgjørets landssvikarkiv, så har et visst antall av kjente nazister og ledende NS-folk etterlatt store privatarkiver som ligger i Riksarkivet, også som privatarkiver, og de må man naturligvis se på hvis man skal finne data om vedkommende person. Så ikke alt står i den delen av arkivet som dreier seg om den rettslige etterforskning, den rettslige prosess og dommen. Det er også privatarkivsaker i Riksarkivet. Jeg håper at jeg ved dette har gitt et lite inntrykk av hva dette dreier seg om. Tusen takk. Tvil om at Hans Fredrik Dahl har overbevist oss. Ja, men da må vi ha Kari, du må gå rundt på nett på. Det er jo ingen tvil om at Hans Fredrik Dahl, at dette er et enestående kildemateriale. Du har jo godt gjort det. Jeg tror ikke jeg skal bruke mye tid, for det er sikkert en del spørsmål. Allerede en hånd der. Kari, kan du ta... Der er det... Her er det, vær så god. Du samler opp noen spørsmål, ikke sant? Vil du gjøre det? Hans Fredrik. Takk for skikkelig innføring. Takk for god innføring i hvordan registret er blitt til og hvordan vi kan bruke det nå. Men du, har jeg misforstått deg? Jeg er liksom litt på leting etter de som ikke var NS-medlemmer, men som også ble straffet etter krigen. Altså det er jo oppgjøret totalt som vel ligger i arkivet nå. Men jeg fornemmer at du omtaler bare medlemmer av NS. Ja. Ja, det kan du få svare på med en gang. Jeg tror dette er veldig viktig, og så er det der og her framme etterpå. Jeg har snakket så mye om medlemskap fordi det alle, eller de fleste av de som ble dømt for forskjellige ting, de var også medlemmer. Ja. Så medlemskapet ble et eget tiltalepunkt etter landssvikloven, og så kom det spørsmål om de var brutale, eller om de hadde tjent mye penger, og så videre, da var det andre bestemmelser i loven. Men medlemskapet var svært viktig, og det er det, kan vi si, den største tiltalepost. Ja, du snakker om krigsforhold, eller ikke, men det er jo ikke tvil om at det var tysken, soldater og tyske myndigheter som var i Norge, og freden kom jo den 8. mai. Så at det ikke var at det var krigsforhold i Norge hele tiden, det mener jeg skulle være i tvil om.
Og så er det en annen ting, altså jeg snakker om, tenker på de som var oppnemt til å ta vare på jødeboene, ble de straffet, de statsadvokatene, de advokatene som hadde hånd om jødeboene. Vil du ta det? Ja, nettopp. Får jeg si om det var krig eller ikke? Jeg har stusset over det, men det er liksom så opplagt for de fleste mennesker at det var krig, akkurat som du gir uttrykk på. Men var det krig folkerettslig, og gjaldt straffelovens krigsbestemmelser for de som sto på Tysklands side under krigen? Det var et annet spørsmål, og vi kan bare si at svært mange av våre landsmenn, nemlig de 10.000 som ble dømt under landfikkoppgjøret, de mente altså noe annet om dette. Så rart det enn kan høres. Når det gjaldt bestyrer han jødebod, selvfølgelig var det straffbart. Selvfølgelig. Det var straffbart, og de ble straffet på det. Kan du ikke si navnet først, du glemte, så nå vet jeg hvem du er, men du kan si det selv, og så sier du det hvem du er. Ralf Kirsten heter jeg. To spørsmål. Dere har jo tidligere utgitt en bok om NS. Har din innsats nå i arkivene, i, kanskje ettertid av den boken som kom for noen år siden, forandret noe av de synspunktene som dere hevdet i den boken? Det er i og for seg litt interessant. Og det andre er, jeg er veldig opptatt av Rød-saken. Kommer det noe mer ut av dette arkivet nå når det gjelder Rød-saken? Bare ta det, du får ikke opp. Til det siste spørsmålet, meg bekjent ikke. Og Rød-sakens utrolig, kan vi si, juridisk komplett vanskelig ting med Rød-saken er at den norske prosess er muntlig. Så vi vet altså ikke hva retten tenkte, og hvilke informasjoner, hvilket inntrykk det satt igjen med. Vi kan selvfølgelig godtgjøret som ut fra de kildene som finnes. Blant annet var jo bare jo journalister til scene, men rent faktisk, vi har ikke scenografisk referant fra prosessen, så de jurister som påpeker at strengt tatt er, kan vi ikke vite, vi kan ikke ta stilling til om domsmennene i denne saken dømte riktig eller var forutinntatt, eller på annen måte, de kan ikke vite fordi det er muntlig prosess. Når det gjelder, skal vi si om andre, om arkivene har brakt andre resultater, nei, ja vil jeg si, i den forstand at arbeidet med rettsoppgjøret ut fra arkivmaterialet som vi da hadde adgang til, selvfølgelig fordi vi var forskere, det er jo det som blir forskjellen nå, at alle får adgang, men vi forskerne har hatt adgang med den i lang tid, så det har vel ikke brakt store forandringer, bortsett fra dette at selvfølgelig det å få arbeidet med rettsoppgjøret har brakt selvfølgelig meg og andre til å tenke litt mer nyansert omkring disse ting, kanskje. Takk skal du ha. Da er det der med svart genser. Navnet først, har du sier? Ja, jeg tror den virker. Du må jo holde det inntil, så virker det så bare det. Mitt navn er Stein Meier, og jeg syntes at det var et veldig tydelig og oversiktlig foredrag. Jeg syntes det var særlig interessant dette med om det var en gjennomsnittsbefolkning som var medlem av NS. Det ble jo sagt at politiet antagelig er ganske kraftig overrepresentert. Men i pressen og fra andre så hører man ofte fremsatt påstanden at offiserene også var veldig overrepresentert. Stemmer det? Ja, under rettsoppgjøret i liten grad, men det har kommet fremstillingen av NSS historie fra 1930-årene og frem til 1945, som viser at nok så mange norske offiserer var sympatisører av bevegelsen. Rene rettsforfulgte, der vil du finne at kan vi si, militære embedsmenn, de var eller de var noe, de er svagt overrepresentert, men ikke,
ikke stort. Men NSB-bevegelsen var en militær bevegelse og hadde stor sympati i offisersgruppen, mye større enn arkivet etter rettsoppgjøret skulle vite. Slik at den som har skrevet, eller de som har skrevet om dette, har måttet gå mye i militære ruller og andre arkiver og lister og hva ikke, for å finne ut av det. For eksempel, får jeg bare si, mange offiserer, nesten 40%, var jo tilhengere av den norske opprettelsen av den norske legionen som del av frontkjempebevegelsen. Men de var ikke derfor partimedlemmer. Ja. Takk skal du ha. Vær så god. Der er det der med blå vest, navnet først, er du snill. Og deretter vil jeg bare si, så er det skoje der, og så her. Vær så god. Gammel mann, du har ikke nevnt spesifikt frontkjemperne. Og jeg var litt nysgjerrig på hvor stor del av de som totalt sett var medlemmer av NS, var aktive frontkjempere. Og jeg kan jo forklare det litt nærmere, jo hvor jeg spør. For denne min kamerat, han satt da inne i 3 år etterpå. Og så ble han meget raskt professor på NTH. Og internasjonalt berømt, og en kjempekar. Men altså fortsatt, bakgrunnen var og ble at han kjempet mot Sovjetunionen. Men altså, du har ikke skjelnet noen ting med hensyn på de som da dro til østfronten av idealisme. Altså, selv ble han såret, og broren hans beskutt der. Men som sagt, bakgrunnen etterpå er jo en helt annen for noen av dem. Mens du da ikke skjelner mellom de som da var medlemmer hjemme hos seg selv, og de som faktisk av idealisme dro til Østfronten. Det vil jeg gjerne ha, ikke minst beskjed om, om det hvor stor andel var det som da faktisk deltog aktivt. Takk. Frontkjemperes, kan vi si, tilstedeværelse i dette materialet er selvfølgelig betinget av at det var jo kanskje 5000 som meldte seg. Det var bortimot 4000 som ble tatt ut, og 3200 omtrent som ble, så å si, gjorde frontkjempere, som du sier, kjempet mot vår allierte Sovjetunionen etter krigen. Da de kom tilbake til Norge, var det et sterkt press på frontkjemperne til de som ikke var, hadde vært medlem av NSB. De skulle i hvert fall bli det nå. Og de skulle melde seg inn i forskjellige partiorganisasjoner, slik at det var, jeg har dessverre ikke tall i hodet, men de fleste som hadde vært på Østfronten var også involvert i Nasjonal Samling på en eller annen måte. Ja, da de kom hjem. Det var det som er interessant i det du sier, for hvor mange av NS-medlemmene som ble frontkjempere. At dette kan vi bare slutte at av de 55.000 medlemmene var det 3.000 som var frontkjempere. Det var altså ikke stor. Men får jeg ellers bare si at frontkjempere var jo, om de ikke var medlem av NS, så var de tilhørte SS. Og din venn i hvis han drev akademisk virksomhet ved et norsk universitet, så ville man jo før eller senere reise til USA. Kanskje man fikk noen spørsmål, kanskje man svarte slik, men ved grensen ble man fra 1980, tror jeg omtrent, spurt om man hadde vært medlem av SS, og de hadde arkiver, slik at frontkjemper, de som hadde avtjent frontkjempertjeneste og vært medlem av SS, de slapp ikke inn i USA etter 1980. Så da var det blitt, skal vi si, orden i data, førte arkiver over alle SS-medlemmer. Takk skal du ha, vær så god. Hold inntil munnen din, helt inntil. Ja, hører du nå da? Nei, du må ha den inntil munnen din. Hold den som han skal gjøre.
Stor takk til Hans Fredrik Dahl for et klargjørende redegjørelse her. Det var virkelig interessant for mange av oss som ikke er så veldig vandret på disse områdene her. Jeg har på en annen side hørt et sted at, dette var jo det norske oppgjøret, men det er jo, av de okkupasjonen som kom mot Norge i 45, engelskmenn og amerikanere. De hadde jo visse juridiske rettigheter og arresterte folk, og i tillegg dømte folk, og så videre. Og den tyske kommandanten fra 1940, han ble ikke dømt i Norge, til tross for at han skjøt flygere på Vestlandet. Men han ble dømt for 15-10 år eller noe slikt nede i Tyskland. Ja, så hvis vi kunne si litt om den avgrensningen, altså var det litt tilstillstand, hadde jeg på å si, for at da har jeg fått litt rot, ifølge min bok på dette området, hva engelskmennene og hva amerikanerne skulle gjøre. Et annet eksempel er nede i Kristiansand, så var det jo et forferdelig SS-reir i arkivet. Og da var en stor diskusjon her, og på et par år siden nå, altså sånn kveldsdiskusjon. Og der var det jo to fraksjoner. Den ene var jo at dette var veldig greit at den ene ble skutt. Den ene sørledningen som ble skutt, da ble skutt. Men mens en annen fraksjon hevdet at dette var en bygdetulling. Og i all hovedsak. Og derfor har det vært mange sånne tvilsomme affærer rundt psykisk tilstand. Det siste spørsmålet mitt vil være, hva med alle på Hodøya, ja. Alle kvinner på Hodøya, hvilken juridisk status opererer man der med? Det vil jeg sette litt pris på. Takk. Mange spørsmål er, du får ta dem så godt du kan. Ja, jeg begynner med den siste, altså tyskertøsen da, unnskyld uttrykket, men kvinner som hadde hatt omgang med okkupasjonsmaktens soldater ble, som du vet, internert på Hovedøya. Jeg tror det er riktig å si at det overveiende var helsemessige grunner, og det ble derfor helsemessige restriksjoner på opplysninger om dem. Det vil si at det såkalte Hovedøya-arkiv, akkurat som det såkalte Lebensborn-arkiv og så videre, er altså behandlet fra Riksarkivets side som et personsensitive opplysninger, men de er underkastet altså da helsevesenlover og bestemmelser mer enn strafferettslige betingelser. Og det kommer av at veldig mange av disse ikke hadde brutt seg strafferettslig. De ble etterforsket, og for så vidt de angår etterforskningen, så finnes det en etterforskningsmappe. Men det gjaldt ikke alle, og i hovedsak så var det altså ut fra kriteriet smittefarlighet og andre ting som gjorde at de ble internert og et stykke på vei da isolert. Så det er detaljer om dette i den utredningen som arbeidsgruppen har gitt, og som de finner på Riksarkivets hjemmeside, betenkning om hvorvidt arkivene skal åpnes. Når det gjelder psykiske tilstander, er det, jeg kjenner ikke til mange tilfeller av det, men jeg vil ikke på noen måte si at det er grunnleggende, skal vi si, frikjenner denne problemstillingen for å være interessant. Jeg vil si at det er mange ting ved i og for seg, ved nazismen og rettsoppgjøret, og som er interessant ut fra en psykologisk forklaring, men i liten grad er det gjennomført. Det var noe etter krigen, så tenkte man seg at de som hadde så å si tilsluttet seg SS på Østfronten, de måtte jo være gale. Ja, ikke sant? De måtte jo være. Så det ble satt i gang undersøkelser som skulle ha som kartleggingsoppgave å finne ut av hvor aparte da, psykisk de var. Så viste det seg at de var helt normale. Så man kunne ikke gjennomføre. Og
tilsvarende undersøkelse som ble forsøkt av norske psykiatere etter 1945-1947 ble skrinlagt fordi de førte ikke til noe resultat som var utsannskraftig den gang. Hvilket ikke vil si at vi i dag ville interessere oss for det, naturligvis. Ja, det tror det. Det er veldig vanskelig. Men de allierte, altså engelskmenn og amerikanere, særlig England da, drev etterforskning og som du sa, dømte tyske krigsforbrytere i sine retter og i alminnelighet, behandlet dem strengere enn det norske rettsoppgjøret gjorde. Og det var forhandling i hvert enkelt tilfelle. Altså skulle vedkommende dømmes i Norge som del av det norske rettsoppgjøret, også med tyske krigsforbrytere, eller skulle vedkommende tas hånd om av den allierte kommisjonen og få sin dom for engelsk. Ja, engelsk administrert rett. Det er et spørsmål som ble løst fra gang til gang. Derfor har vi noen hundre saker som er engelske straffer. Men det er altså veldig få i forhold til hva vi har av norske saker. Mens da tyskere i Norge ble dømt i Norge for overgrep de hadde begått i Norge, men de ble dømt for utenlandsk domstol for overgrep de hadde begått som i andre land enn Norge. Det hadde de selvfølgelig ofte gjort i det den tyske offiserskorps, enten det var SS eller Wehrmacht, roterte fra land til land. Så det var flere steder hvor det var begått straffbare handlinger. Men selvfølgelig, den norske straffelov gjelder handlinger begått av nordmenn eller i Norge. Takk skal du ha. Vær så god. Knut Beier. Bare har jeg forstått det riktig, er definisjonen på dette arkivet, de som var NS-medlemmer fra april 1940 til mai 1945, er det definisjonen? Nei, definisjonen er de som ble rettsforfulgt etter krigen, men de fleste av dem var NS-medlemmer og falt inn under den paragraf i landsviktloven som dreide seg om NS-medlemskap. Den samme lov hadde bestemmelse om utilbørlig arbeidsvirksomhet, altså krigsprofitører, for å si det enkelt. Og den samme lov hadde selvfølgelig bestemmelser også om frontkjempere. Men disse gruppene var veldig mye mindre enn medlemskapsgruppen. Slik at landsvikloven, den er stor og omfattende. Men dens første paragraf, og det mest interessante, og den som kan si at skiller da dette arkivet fra tidsvarende andre arkiv, er at det dreier seg om partimedlemskap for de fleste spørsmålene. Jeg vet ikke om dette... Nei, bare lurer på om du som var, la oss si, NS-medlem i 38-årige, men meldte seg ut før april 1940, er de med i arkivet? Det står i landsvikslovens første paragraf. Denne lov kan brukes mot mennesker som har vært medlem av NS eller tilsvarende organisasjon etter 8. april 1940. Ja. Da har vi tre igjen på talerlisten, så vi nærmer oss closing. Vær så god. Ja, Elsa Kvamme heter jeg. Jeg lurte litt på de kvinnelige nazistene, hvor stor andel de utgjorde av, i forhold til rettsoppgjøret, og hva slags profil som var vanlig på dem utover de som var vanlige ektefeller, for å si det sånn, og de som drev arbeidstjenesten, var det mange av de som ble dømt? Ja, det er veldig interessant. Når det gjelder medlemskap og kvinner, så er vel skåret NS omtrent sånn som norske partier gjorde. Det vil si at et sted mellom 10-20% var kvinnelige medlemmer. Ofte finner man hele husstander, mann, hustru, barn, 1-2 barn, med andre ord, samme leilighet, samme adresse, samme gårdsbruk, oppført i medlemsarkivene, slik at det var altså hele familier som var medlem veldig ofte. Når det gjelder kvinner som, uten at deres mann var medlem, selv var medlem, det
Velkommen. Det må vi finne ut av nå når arkivet er åpnet. Det er mange ting vi ikke vet, og foreløpig må vi bare holde oss til de statistiske data som er funnet. At kvinners andel av det totale medlemskapet er sånn som vi tror at politisk partimedlemskap er stort sett i Norge, nemlig at det er noe flere kvinner enn menn, men hvor mange flere og grupper og motiver og sånt noe, det vet vi alt for lite om. Person? Jon Bekk, hva skjedde med de som da var medlem av NS, men i virkeligheten jobbet for hjemmeflåten, eller som gjorde tjenester? Og det andre, hva skjedde med de som da flyktet, for eksempel Solvis-folkene? Så før saken kom opp. Det godt du har et leksikon her som kan alt. Ja, Ja. Du holder 10 minutter til, gjør du det? Ja, jeg holder. De som flyktet med Solbris kunne ikke, skal vi si, nå også er lovens lange arm. Og den mest berømte er vel Finn Støren, altså Quislings utenriksminister fra slottet. Han ble arrestert i 1945 selvfølgelig og satt i varetekt. Men så var det bare det at han hadde en eller annen sykdom, han glemte at det var veldig alvorlig sykdom også. Han gikk til påtalemyndigheten og sa, jeg tåler ikke å sitte på arbeid, men jeg lover, jeg skal stille opp for etterforskning og selvfølgelig for rettssak. Jaha, så ble han frikjent, eller sluppet fri av varetekt, og så reiste han med Solbris til Argentina. Det ble aldri noen sak. Dessverre får jeg si, vi skulle gjerne hatt en stor mappe på Finn Støren. Han er en meget interessant mann, men vi vet sørgelig lite om ham. Du spurte om noe annet også. Hvor lenge levde han, Støren? Støren levde til rundt 1970. Ja, 1970. Du spurte om de som egentlig jobbet på hjemmefronten. Ja, akkurat. Ja, dobbeltagentene, ja. Det er interessant. Og dem det er skrevet om, andre kan hjelpe meg med dette, men dem det faktisk er skrevet om viser at det fantes da de som var NS-medlemmer, men var det som skalkeskjul for informasjonsarbeid, eller ja, de var tilhørt hjemmefronten. Vel, det var vanskelig i den forstand at politiet i 1945 arresterte alle medlemmer som sto i arkivet, eller åpnet saker da for alle. Slik at du måtte altså bevise at ja, men jeg tilhørte jo egentlig hjemmefronten. Da måtte du ha en eller annen erklæring om det da, og det tok tid. Enda mer hvis du var dobbeltagent for det britiske styrket, hvis du var spion i Norge for Secret Service da, for å si det enkelt, i Storbritannia. Da fikk du ikke noe erklæring om dette. Secret Service-agenter skulle jo holde munn, ikke sant? De var dømt til evig taushet. Så de fikk problemer i dette. Og det er skrevet en bok blant annet om noen som agerte som fullblods nazister i det norske samfunnet. I virkeligheten drev farlig etterretningsarbeid og fikk store problemer etter krigen i det de ble dømt under rettsoppgjøret. Men så kunne de med tiden da legge fram vitneerklæringer som gjorde at de ble frikjent. Så denne vrien da med at de ofte var underkastet taushetsplikt for sin virksomhet i hjemmefronten eller i alliert krigstjeneste, mens da de var åpent medlemmer av NS, det ble selvfølgelig medlemsregisteret ble publisert og brukt under rettsoppgjøret. Det skapte problemer for noen. Vær så god. Dette har vært veldig spennende. Du har snakket mest om nazistene, og de har vært lett tilgjengelige gjennom arkivene. De fleste partene av dem var kanskje ikke så veldig store forbrytere, men jeg har lyst til å spørre, kan du si noen om de som var landsvirke, men som ikke var medlem av NS? Det kan ha vært folk i sentralforvaltningen, det kan ha vært folk i kommuneforvaltningen, som bistod tyskene i deres arbeid med å holde landet gående. Det er klart at man har mye større bevis om man fikk i sånne tilfeller, men kan du si noe om den type landsvirkere? Jeg kan bare si at det ble regnet som
helt ulovlig å ha talt tyskerne eller NS-regimets sak under krigen, også om man ikke var partimedlem. Så man hadde altså støttet en fremmed makt, hvor med Norge er i krig etter forderilovens, stafferlovens bestemmelse. Og de ble selvfølgelig straffet på samme måte, eller parallelt da, etter landsvik, som forbrytere mot landsvikloven, på samme måte som medlemmer. Så var det selvfølgelig noen som var hjemfallen til straff i en scene til at de hadde utilbørlige inntekter av okkupasjonen, og dem var det en egen paragraf i landsvikloven, og de ble tiltalt naturligvis etter den paragrafen. De hadde ikke vært medlemmer, nær vel, men de hadde altså tjent penger da, på krigen. Og det var utførlig beskrevet om hva utilbørlig næringsvirksomhet, hva det skulle bety. Og jeg kan bare nevne at det var forbudt for en som hadde bedriftseier eller myndighet eller bedriftsansvar, var det forbudt å melde seg som interessent overfor den tyske operasjonsmakt og si at jeg lager utmerkede brakker, for eksempel. Trenger ikke dere noen brakker? Nei, det var forbudt. Likeledes var det forbudt å la virksomheten ekspandere som følge av okkupasjonen, når du måtte forstå at dette var Wehrmacht som egentlig hadde fordel av det. Så utilbørlighet økonomisk var definert i loven, men det var veldig vanskelig å håndtere da det kom til stykket til rettssaken, fordi det viste seg jo at de som hadde økonomiske interesser og økonomiske motiver, de hadde også meget gode forsvarere i rettssaken, og retten var ofte i villrede om dette egentlig var utilbørlig eller ikke. Derfor ble nok så få, relativt få, mye færre enn folk flest var, så å si, forventning til rettet, dømt for utilbørlig næringsvirksomhet, uten at de samtidig var nazist. Takk skal du ha. Bernt Hagfeldt, har du gjort deg noen tanker om hvorfor det ikke forekom utenomrettslige henrettelser i Norge etter landsvikoppgjøret, mens i Frankrike sto ofte makinen og ventet på de dømte dersom domstolen hadde vært for mild? Ja, det er selvfølgelig et spørsmål, men Jan Binde, jeg kan bare svare på vegne av okkupasjonshistorikere. Vår mening er, eller den alminnelige mening er, at henrettelser av den typen vi så i Frankrike særlig, det hadde vi i Norge og Danmark gjennom likvidasjoner. Slik at da vi kom til frigjøringen i 1945 i Norge og i Danmark, så var de verste skutt. Det var ikke tilfellet i Frankrike. I Frankrike var det en dynamikk i frigjøringen og kampen mellom okkupasjonsmakten, Vichy-regimen og Makien, som var så å si av en annen art, slik at Makien da grep til henrettelser etter frigjøringen. Det forklarer ikke alt, men det forklarer liksom en vesentlig forskjell. I Norge og i Danmark ble okkupasjonen avsluttet i samme øyeblikk som de legale myndigheter kom tilbake og kunne gjennomføre et rettslig oppgjør. La meg bare si at det står i alle eller landsiklovens motiver at en vesentlig årsak til denne lov, og at vi akter å dømme hver eneste medlem, det er at hvis vi ikke gjennomfører et rettslig strengt oppgjør, er faren der for at befolkningen vil ta seg til rette og underforstått lynsje. Ja. Så det var mange, både i London og i Stockholm, var av den mening at kan vi si, spenningen i Norge var så høy at hvis man ikke straks i 1945 erklærte at her har vi altså ikke lov, og den skal vi la gjelde, og den kom til å gå veldig dypt, så var det en frykt for at, så å si, retten skulle bli tatt i siviles hender. Ja. Takk skal du ha. Nå er det bare to spørsmål, en til deg og en til deg. Vær så god. Ja, takk. Det er Bernt Oftestad. Jeg skal først takke deg for foredraget ditt, som var veldig interessant og forskningsmotiverende. Det er jo Jan Røsigland.
Det er bare to merknader. Nei, i Arsjen Gummafabrikk, der fulgte ikke Hippestad, som var en veldig populær kontorsjef. Han fikk med seg småborgerskapet, noen få, som var litt ekstra med, altså sånn, følte seg litt finere enn de andre, da, for å si det litt. Men det er et spørsmål som jeg har til deg, som jeg synes er interessant, men vanskelig å få tak på når man jobber med landsvirkesaker. Det er organisasjonsbakgrunn for medlemmer. Altså, først tenkte man på Fedelandslaget, ikke sant? Venner var med der. Jeg jobbet med opprørende kirken. Der finner vi det ganske enkelt, hvor de hørte hjemme organisasjonsmessig. Men er det mulig at dette arkivet kan gi oss mer informasjon? Takk. Jeg tror ikke det. I den forstand at organisasjonsmedlemskap er vanligvis ikke noe som nevnes i domspremisser eller dommer. At selvfølgelig hvis vedkommende hadde vært et fremtredende medlem i den norske presteforeningen, så ville det stå i domspremissene. Men hvis man med tanke på rent medlemskap, så tror jeg ikke det. Organisasjonstilhørighet regnes normalt som tilhørende privatliv og ikke interessant. Men selvfølgelig, i visse tilfeller var det interessant, og da vil jeg stå. Men ja, jeg vet ikke om vi kommer så veldig langt med i retning av å finne ut hvordan norske organisasjoner stilte seg slik og slik. Der tror jeg vi må gå til organisasjonenes egne arkiver. Det er tilfellet med det uten rettslige oppgjøret, for eksempel med kunstnere, altså malere, komponister, forfattere og så videre, som forbrøt seg. Naturligvis, noen var medlemmer, og noen var landssikre, og de ble rettslig tatt hånd om, men halvparten av dem var ikke hjemfallen til straff, derimot til eksklusjon fra sin forening. Ja. Takk skal du ha. Det er det siste. Det er lov på et spørsmål til vedkommende. Nå er ordet ditt. Vær så god. Takk. Pia Isaksenteret, statsviter. Jeg har alltid vært veldig opptatt av norsk landsvik, og skrev allerede som 13-åring på helt eget initiativ i 1990 en særoppgave om Vidkun Quisling, hvor jeg konkluderte med at landsvik er den mest forkastelige av alle forbrytelser. Jeg vil takke for et meget interessant, opplysende og inspirerende foredrag, og jeg håper virkelig at også vi som representerer den noe Yngre Garden kan få brukt dette til nå. Takk. Ja, det var jo bra. Hvis det ikke har meldt seg nå, så tror jeg bare slutter meg til. Jeg tror vi nå har sett slik skal universitetsprofessor være. Med lang fartstid, stor erfaring, stor kunnskap. Jeg er litt lei meg for at Ole Kolsrud, som har sittet i alle på Riksarkivet, har gått. Jeg hadde jo tenkt å utfordre ham, for han har jo vært vi som har brukt Riksarkivet har jo hatt enormt glede av Ole, men han skulle kanskje i søndagmiddag, så da har han i hvert forsvunnet. Hjertelig takk, Hans-Fredrik Dahl. Du har jo vist hvor unikt dette materialet er, hvor heldig Norge er som har et så rikt historisk materiale, og ditt perspektiv at på lang sikt så vil dette risse ut, at det ikke vil skje noen revolusjon med en gang. Takke deg for strålende public service med å svare på så stor, bredde spørsmål. Det dere har sett da er ganske unikt. Det er slett ikke alle historier som måtte klare å matche alle disse tingene, så give him a big hand. Da Amaryllis hjem, og så skal du få lov å gå ned og velge deg en bok, for vi vet du har bøker fra før. Det er liksom valget. Og så vil jeg helt til sist bare slå et slag for vårt aller siste søndagsarrangement om en uke. Vi har jo hatt noen betydelige konserter knyttet til musikk, som antagelig beskriver samtidig med Jean-Baptiste Peradot. Og denne musikken som dere hører med Einar Steen Løpleberg på vårt Steinar-flygel. Jeg vil bare si det om søndag en uke. Det er verdt det. Det er Beethoven, konsert nummer 4. Klaversonater, C-moll, F-dur og D-dur kan være på det varmeste anbefale. Det vil også bli et lite kosseri. Man regner med at denne musikken blir spilt for Jean-Baptiste Peradot mens han var ambassadør i Wien i 1798.
og disse kontaktene er strålende. Jeg ønsker dere alle vel hjem, ønsker Hans-Fredrik Dahl vel hjem. Ha en god søndag. Takk for det.